Hei, jeg heter Nina. Dette mitt syrom, og velkommen til serien min, Nina Syrom. Dette forfilmen til Samsømmen høsten 2024, hvor vi skal sy jakken fra supplement 311, mønster 275 fra Lutherlå. Dette den første Lutherlå-permen jeg fikk noensinne, da jeg kom i kontakt med Lutherlå for jeg husker ikke om det 3 eller 4 år siden nå. Jeg traff jo både Frank og Ralf Lutherlå her for et års tid siden, og jeg var veldig heldig så jeg fikk de til å signere denne permen. Det et tips hvis du på messe eller noe sånt og treffer de, så kan du be om å få en liten autograf. Jeg har jo bladd meg gjennom både denne og de andre mønstrene jeg har, jeg vet ikke, sikkert 1 million ganger. Og denne jakken her har jeg altså hatt så lyst til å sy, helt fra jeg så den for 4 år siden. Det altså denne lilla boblejakken. Jeg synes fasongen var så fristende, den ble så bra. Og nå når jeg spiller inn denne filmen, så skal jeg også lime inn bildet av meg selv i jakken, for det ble også superbra, jeg kjempefornøyd. I denne filmen så skal jeg vise deg hvordan du tegner ut mønsteret. Jeg skal ikke gå igjennom alt. Jeg skal gå igjennom i grove trekk det du skal gjøre. Jeg skal vise på forstykket. Jeg har veldig mange filmer på nettsiden min Nina Syrom som forklarer hvordan du tegner ut mønstrene på Lutherlå-systemet. Jeg tar alltid kopi. Dette mønsterdelen til selve jakken. Så jeg har tatt en kopi av den siden. Det vil si, jeg tar egentlig ikke kopi. Det jeg gjør når jeg får disse mønstrene, det at jeg låner skanneren på jobb. Og så skanner jeg dem. Dermed så kan jeg skrive det ut hjemme når jeg trenger det. Så da har jeg alltid de liggende digitalt. Bare husk at det på ingen måte er lov til å dele disse mønstrene med andre. Det et veldig hyggelig og lite familiefirma, dette selskapet, Lutherlå. Så vær så snill å respektere at dere ikke deler mønstre. Men det var en annen sak. Du har fått med det du trenger da du kjøpte Lutherlå-systemet. Heftet kan du også kjøpe i, løsvekt. Du kan kjøpe det uten at det i denne ringpermen. Men du må jo ha oppstartsettet. Ja, nå babler jeg meg vekk igjen. Jeg blir så engasjert. Jeg skal altså vise deg hvordan du tegner ut mønsteret i denne filmen. Og så kommer det senere en film om hvordan du syr. Vi går rett og slett i gang. Når jeg tegner ut disse mønstrene, så tar jeg alltid en kopi av originalmønsteret, sånn at jeg vet hva jeg skal forholde meg til. Jeg har papirsaks. Og tar vekk det jeg ikke trenger. Og så trenger du selve målebåndsettet ditt fra systemet. Her jo målebåndet med denne hardplastbiten. Så trenger du en stift og en penn, tusj eller blyant. Jeg skal tegne ut forstykket på jakken. Forstykket består av 2 eller 3 deler. Det består av et sidepanel, et frontpanel og belegg midt foran. Jeg kommer ikke til å bruke belegget i min jakke, for jeg kommer til å kante med kantbånd på en annen måte, men jeg skal vise deg hvordan du tegner av belegget og får en mønsterdel til det. Jeg begynner med å klippe ut delen jeg skal ha. Sånn. Og når jeg skal nå tegne det ut, så skal jeg først finne ut hvor skal jeg posisjonere denne mønsterbiten. Da bruker jeg målebåndet mitt, og så har jeg tatt av målene mine, både bryst- og hoftemål, så jeg vet at hoftemålet, det skal på de nederste punktene, der skal jeg ut 42,5. Ja, den grei, og den grei. På de øverste delene flytter jeg knappenålen. Ta sånn cirka bare, og så jeg skal ut 13, 27, 26, ja, men det ser ut som faktisk det var flaks. Jeg kan legge den der. Da teiper jeg den fast.
Sånn. Under papiret mitt så har jeg en plate som heter bokpapp, som jeg mener er 2 millimeter tjukk. Det var i utgangspunktet et feilkjøp, men det funker veldig bra til dette. Det jeg gjør aller først, er at jeg stikker denne stiften ned i krysset for å få markert hvor det er. Da er det lettere når jeg begynner. Nå setter jeg denne inn på hoftemålet mitt, og så setter jeg den ned igjen i hullet som jeg allerede har laget. Sånn. Og da har jeg fri rotasjon rundt her, men vi skal bare bruke de nederste målene på dette. Fra livet og opp så bruker vi brystmålet. Vi skal alltid markere på samme side av målebåndet som stiften er. Så når jeg nå skal ut 42 cm her, så ligger målebåndet i ro her. Jeg roterer det bort til streken til 42,5 står det faktisk. Og så forlenger jeg målebåndet i en rett linje. Og så skal jeg tegne på 42,5 på samme siden av målebåndet som stiften. Jeg tar neste. Det er 41. Nå kommer det neste punktet nå. Det er en strek som ikke er på kanten. Det betyr at det punktet vi nå skal ha, det ligger inni plagget. Så 15,5, det tilhører dette her innsnittet, eller den formingen vi får. Neste er faktisk 31. Så det er 39,5. Så det er 15,5, da er vi igjen inne i plagget. 5 der. Så 42,5 her. Der. Nå skal jeg begynne på punktene over fra livet og opp, og da bytter jeg til brystmålet. Og jeg fortsetter på akkurat samme måte, så nå prikker jeg meg rundt i fortefilm. Jeg begynner altså på 20, og det er viktig, fortsett å prikke på samme siden av målebåndet. Da har vi prikket oss rundt og er klare til å gå i gang med å tegne linjer. Jeg liker å begynne med de linjene som skal være rette. Så det er jo først midt foran, og da er det ofte at linjalen ikke er lang nok, så da bruker jeg 2. Sånn. Så har vi en avrunding her til halsen. Prøv å få 3 punkter på linje. Så har vi skulderen, den er rett. Så har vi det ganske rett ned der, med en liten bue videre. Nå skal vi se. Bort her. Sånn.
Og så møtes alt dette i punktet hvor vi har hatt stiften vår. Så jeg løfter den vekk, og så lager jeg kryss der. Jeg tar rett og slett den bort. Sånn. Da skal den en liten smule slik. Da har vi kommet ned dit. Og så skal vi ha et innsnitt som går hit. Det er relativt rett. Kan være at vi former det litt når vi legger på sømmen. Ned hit. Og så var det siste del igjen her. Vi ser her, vi får plassert den på slik. Sånn. Dette er siste del av ermeåpningen, så den legger jeg på sånn faktisk. Det var den. Der. Og så pleier det å være lite grann sving i siden. Da bruker jeg denne, men ikke så veldig mye. Sånn. Og sånn. Der. Da har vi fått tegnet opp begge delene til forstykket. I tillegg her nå så kan vi tegne inn belegget. Og på belegget så står det at det skal være 4 cm inn fra skulderen, og det skal gå ned til punktet her. Så da er det egentlig ikke verre enn å måle inn 4 cm. Der. Og så går det jo ganske parallelt oppover et godt stykke. Her, nå skal vi se. Noe sånn. Og så pleier jeg å bruke den for å få en fin bue. Det spiller ikke noen rolle hvor den begynner. Sånn. Da. Begynner vi igjen litt her. Sånn. Da har vi også beleggdelen vår her. Den pleier jeg å vente med til slutt. Da klipper jeg ut. Ja, vent litt nå. Jeg klipper ut her. Fordi at vi skal legge på sømmen. Så jeg trenger mer papir. Disse delene skal fra hverandre. Så jeg klipper opp her først. Så trenger jeg papir, så jeg tar bare litt herfra. Jeg begynner med de enkle strekene. Her midt foran, her skal du enten ha belegg eller glidelås. Og da pleier jeg å bruke 1 cm sømmen. Eller så bruker jeg 1,5 på hele jakken. Så jeg tar 1 cm rundt her, opp her. Men det er fordi at jeg planlegger glidelås nå. Hvis du skal ha en annen lukning, så må du bare ta høyde for det. Jeg legger på 1 cm. Nederst
så vil jeg ha 3 centimeter til opprett. Det er litt for lite papir. Sånn. I siden og alle andre sømmer, der tar jeg 1,5 centimeter. Så jeg legger altså linjalen min sånn cirka på 1,5, og så buer jeg litt oppover. Og så gjør jeg det samme nøyaktig med denne delen. Jeg legger på papir og legger på sømmen, og den skal ha 1,5 på alle kanter, 3 nederst. Men det er en ting vi må snakke om, og det er tilpassing av mønsteret. Når du har tegnet ut på det forstykket og bakstykket, så er det lurt at du sjekker livmålet. Hvis du, som meg, kanskje har et litt større livmål enn det som mønsteret tar høyde for. Mønsteret tar jo høyde for hofte og bryst, men sjekk. Da måler du der hvor livet er markert, som er altså her. Så du måler rett over her på det smaleste, og rett over her på det smaleste. Og så gjør du det samme på ryggen, og så ser du om du må justere litt på noen av delene dine. Jeg så det at for meg så måtte jeg ta denne svingen ikke fullt så bratt, men litt mer sånn. Og jeg la også litt i siden, at den går litt mer rett ned, fordi jeg trenger en litt rettere modell. Da må du bare kompensere sømhåndet for det. Sånn. Så sånn gjør du også med bakstykket. Du må dele det jo i 2, legge til sømhånd alle steder. Og du gjør det med ermene. Ermene bruker du bare brystmålet på. Da ermene skal brukes brystmål. Så det er sånn du tegner ut mønsteret, og det har jeg gjort før jeg bestilte stoffet til jakken, sånn at jeg kunne teste hvor mye stoff jeg faktisk trengte. Jeg håper du synes denne korte filmen var interessant. Jeg håper også du har lyst til å bli med på Samsøm. Da ses vi igjen senere til jakkefilmen. Jeg håper du vil gi meg en tommel opp, det betyr så lite for deg og så mye for meg. Og så ses vi neste søndag til ny film. Ha det bra!